Ole! Ja. Godt å se deg, mann. Ja. Går det bra? Ja. Skal vi spille PlayStation? Ja. Jeg er klar, er du? Ja. Start match. Hvordan har uken vært for deg så langt? Har det vært mye stress, eller? Nei. Jeg har hørt at du kan bli litt lettere stresset. Ja. Du har autisme. Ja. Ja. Kan du merke det selv? Ja. Hva er det som gjør deg stresset, da? Det ble for mye folk. Ja, det er mye folk rundt deg? Ja. Ok. Må du bli litt kjent med dem for å føle deg tryggere? Ja. Ja, det er bra. Du vet at det kommer sikkert 1000 folk i publikum på konserten. Ja. Syns du det er gøy, eller kan det bli litt mye? Jeg syns at det blir ikke gøy. Ja, det er bra. Jeg har hørt at du har absolutt gehør. Ja. Kan du forklare meg hva det vil si? Det er sånn at jeg kan høre hvordan alle durene og alle tonene. Ok, la meg prøve da. Kan jeg trykke på pianoen din? Ja. Ok. B. Det er sant. Og nå? S. Helt rett. Og nå? Og H-C-E. Wow. På flyet. Ja. Når du sier på med sikkerhetsbeltet, da er tonen en H. Det plinger i bussen. Når noen skal trykke stopp? Ja, og da er tonen en S. Ok. Så når du hører folk synge, så er det sånn, feil tone. Ja. Jeg hørte det. Ja. Ja, det er bra. Pleier du å si det til dem, eller? Nei. Men hva hvis du spiller feil tone, og noen sier det til deg? Blir du lei deg, eller? Er det bra at de sier ifra? Du spiller ikke feil tone, du? Nei. Jeg visste det, mann. Hvor er du, Ole? Her? Nei! Der vant du. Gratulerer, altså. Ja. Vi ses i morgen, Ole, ok? Kos deg masse. Ja.